Hallo, folkens! Nå er jeg endelig i vinterferie. Det er klart for isfisketur. Jeg regner med at det blir flere isfisketurer i vinterferien. Skal på et ganske bynært vann. Og det blir nok det, i hvert fall i første del av uka, fordi at jeg må levere og hente ungene i barnehage, så jeg må liksom på fisketur mens de er i barnehage, da. Men det er et vann hvor det er stor fisk, så rødt vann. Så jeg krysser jo fingrene og håper på stor fisk. Forholdene for isfiske er jo kanskje ikke ideell. Det skal regne mye de neste dagene, og det har regnet mye. Så jeg forventer massive mengder overvann og en blautur. Men det har man vært på før og overlevd, så får sats på at vi gjør det denne gangen også. Nei, bli med, så ser vi om vi får lura noen ordet da. Forholdene her i Nordland, surfbatt som man går igjennom, det ser jo bedre ut på der da. I og for seg, for da ser det ut som det er blankt, så da regner med at det bare er isen. Jeg er selvfølgelig ispigene lett tilgjengelig under disse forholdene. Selv om jeg ikke akkurat tror det er utrygg is, så kan det være greit å være på den sikre siden. Skal vi se, her er vi ute på. Her er det jo faktisk nesten ikke overvann. Deilig. Når isen ser ut, ser vi på sprekkene at isen er tjukk også. Det er jo nydelige forhold faktisk. Herlig! Blåser jo selvfølgelig også mye. Det er jo nesten unødvendig å nevne når vi er i Bodø by, men jeg skulle hittet å ha isbrådene på meg i dag, fordi det er ikke mye feste. Jeg hadde ikke vært feit at jeg skal surfe ut, bare ikke spankes. Først om ikke det blir brodja på skoene neste gang, så skal vi tilbake i fjorda. Nei, ja, tøffe forhold. Beklager hvis lyden blir dårlig. Det kan fort bli det når det blir så mye vind. Jeg viser litt sånn trikk som jeg har gjort i år. Når jeg viser ikke tror at jeg har. Jeg snur på stengene mine, for jeg har flere stenger oppe i sekken. For hvis jeg har mormyskene eller røyeblinkene direkte på, så setter det seg fast i alt mulig og blir så mye masse. Så jeg har en pose sånn her. Oppi her, her har jeg for eksempel en pose her med mormyska, sant? Kan jeg ha mormyska, så har jeg bare en sånn virvel øverst her, som jeg kan bare feste i snuren. Så slipper jeg at alt setter seg fast i ting. For jeg har de sånne små poser oppi her. Så det er måten. Jeg gjør det på i år. Hvis jeg danner litt triks jeg bruker når forholdene er som de er nå. For det er ikke noe snø, og det blir så lite sørpe at jeg tør liksom ikke å bare bruke det der til å feste stanger. I tilfellet bit på noe stort, og den napper med seg stanger, opplever det nemlig. Så derfor har jeg laget sånne her, på kryss av greina. Så snurrer jeg bare snøret et par ganger rundt der. Nappa, så går det ikke an å nappe det her ned. Selv om at du mister bøyen fra stangen, så får du en del, altså du mister ikke mye fisk på det, altså. Du har masse fisk på måten her. Så det er bare sånn tips hvis det er lite snø, og man sliter med å få festet stengen, hvis du kan fiske på flere stenger som jeg skal i dag, da. Så, ja. Så får vi se om det begynner å fiske etter hvert. Det har begynt å snø noe helt grassalt, men her har vi fisk på gang. Har vi. Jeg gir en litt sluring i tilfellet. Kanskje en bruk. Oi, det er en bra fisk. Jeg tror det er en ganske bra fisk. Kult. Ja, kom an da. Fikk jeg litt fullt, sier jeg. Det er spennende at jeg ikke har sett den.
det som var fånt, kom hauet først opp her da. Klart det ikke lett det. Se hvor snørene går i sirkler rundt hullet. Dette må jo være en bra fisk. Hæ? Det føles ut som en bra fisk, altså. Det føles veldig ut som en bra fisk. Han var ikke særlig gira på å komme på det her. Det var han i hvert fall ikke. Kom an da. Kompis, kompis, kompis. Det er ikke på tide å gi opp og bare komme opp her nå. Det er ikke på tide å bare gi opp og komme opp her. Åh, ja, det er en fin fisk. Det er en veldig fin fisk. Det er en veldig fin fisk. Så siden på den der. Åh, det er kilo. Det er for veldig nært. Ah, come on da. Jeg hadde større hold sist da jeg fikk den på 1,1. Det var litt lettere å få den opp da, vet du. Det er 150 mm spår jeg har brukt her nå, så da er han litt sånn avhengig av å komme helt rett opp her. Han er ikke så gira på det, vet du. Det er sånn det. Så det jeg egentlig bare gjør nå, det er at jeg prøver og prøver og prøver til at jeg får han til å komme med snuten opp. Jeg gidder liksom ikke å presse gjennom at jeg skal over det her. Det her har brent meg før. Det brente meg på senest sist vinter. Åh, denne vinteren. Helvete faen drit! Det var nå redd 2 kilo. Faen altså, kuken! Ja, storingen kom seg unna. Dessverre. Ny dag nå, nye muligheter. Det ble ikke noe mer fisk, og jeg var ikke helt i humør til å filme noe mer etter at jeg mistet den store. Det var kjipt. Det var det. Det var en ørret på ca. 2 kilo. Så den veldig godt på slutten der. Og datt av halvveis opp i holdet. Jeg begynte å komme opp av holdet, så jeg trodde egentlig jobben var gjort. Jeg var klar til å bare nakke tak i han. Og så ploppa angeren ut av munnen. Jeg tror rett og slett at når fisken kom opp sånn, så ble vinkelen, ikke sant, vinkelen på hvordan angeren satt, ble litt endret. Og derfor så datt den ut. For jeg følte egentlig ikke at jeg gjorde noe feil. Jeg følte ikke at jeg presset den for hardt eller noe. Da han kom egentlig ganske fint opp, selv om han var såpass stor at det blir jo litt trangt i holdet til han. Så følte jeg at jeg løste det greit, men noen ganger så ville det seg ikke. Og det gjorde det ikke denne gangen. Men det fine er at ja, altså jeg er litt, hadde vært noen år siden det her, hadde jeg vært 20 år, så hadde jeg vært i dårlig humør i ukesvis, holdt jeg på å si. Men nå går det ikke så inn på meg, for at ja, jeg blir jo litt roligere når man blir litt eldre, og finner jo ut at det er jo en del av gamet, så sånn er det. Men nå er jeg altså på solvannet. Skal ut på her, her er det både ørret og røye. Og jeg begynner å fiske litt etter begge delene. Røya bruker å være aktiv og fin, så jeg krysser fingrene for oss i hvert fall får noe fisk i dag. Og så er det jo bare å håpe at man får noe like stort som går. Det skal godt gjøres, for det er langt imellom 2 kilo-ørretene, det er det. Også for min del. Så, nei, men vi dundrer ut på vi. Klart å kjøre i gang. Vi kjører på med denne Dividalsblinken. Den nest største, om det er 60 eller 65 mm. Også en kaviar, svart og gulgrønn mormuska under, som jeg egentlig har gått. Funket bra når vi var til fjells. Så ser vi om det funket bra på solvannet også. Der har vi fisk på. Det er ikke noe stor fisk. Men det er en fisk. Sikkert røye. Ja, ja. Jeg husker jeg bruker en steikrøye. Bare hekt også. Nei, men da er vi i gang! Fisk på.
Ja, som er opplegget. Cirka, kanskje litt litt større. Jeg satt ned med en gang. Hey. El Rodeso. Det er 16 ligg på der. Det er 16 ligg på det jeg får. Eller de tre jeg har fått så langt da. Sånn. Boom, boom. Takk for maten. Nå igjen. Truffet på stimen nå. Se der, litt større. Artig, artig, artig! Det er tre på tre minutter nå. Bare kjør på. Jeg satt den på nytt. Jau! Har ikke klag på Dividalsblinken her i hvert fall. Den gjør jobben. Og muskene under. Meget! Meget fristans for øya, åpenbart. Det er en ny fisk. Ja, ja! Ja, ja! Sånn går det dagene. Oi! Det var jo fin. Kanskje dagens største. Hallo, hallo, hallo! Og vi har fått 6 stykker vel. De 5 siste har kommet 5 minutter omtrent. Skikkelig truffet godspotten. Og de er meget bitvillig. Artig, ass. Jeg bare beklager, så kommer snø på kamera. Jeg håper jeg klarer å unngå det, men det er vanskelig når snør seg mye. Jeg er usikker på å ha det frisk på, men den har kanskje greit. Jo da, den var bare så litt her, ja. Ja, ikke sant? Den skal vi se om ikke kanskje bare... Nei, det gjør vi ikke, for den er jo greit gløgga. Så tar vi den. Ja, kan ikke spise sånn for litt da, men ja. Vi får ta den for det, ja. Fra meg stangen for å ta en telefon til Ørjan, og selvfølgelig går det jo på fisk. Også passivt her nå. Passiv fisk av røye. Det er såpass, ja. Uvel og en interessant måte å ta en passiv krok på, at man rett og slett svømmer inn og tar den fra siden. Godt gjort. Ha den på. Ja. Jo, jo, jo. Der er da sluttfangsten. Eller ikke helt sluttfangsten, vi har sluppet ut. En del av GoPro-ene, begge GoPro-kamera har kuttet på slutten her, så jeg fikk noen som ikke ble noen film. Men det der er jo meget bra for en liten formiddagstur. Yes, da er jeg tilbake i bilen. Etter det så ble jeg veldig fin tur ut på solvannsisen. Røya var i bette, og det var koselig. Merket spesielt at den blinken dere så har brukt det mest, da brukte jeg litt forskjellige blinker og prøvde, men den var enormt giftig, altså. Den nest største, den 60-65 mm, jeg husker ikke helt. Gul og oransje Dividalsblink, med en svart og gulgrønn kaviarmomisje under. Den fikk ikke være i fred, altså. Det var helt vild på den, på solvannet. Så det... Kan jo være et lite tips. Det nærmer seg jo... Eller det blir jo kanskje isfiskekonferanse forhåpentligvis hadde vært. Så da kan jeg jo avsløre at det der kan være en lur ting å prøve på den konferansen. Men ja, takk for at du så på. Husk å abonner på YouTube-kanalen min, og så ses vi så lenge. Ha det bra.